Ok, for det er dere som elsker YouTube, serier, filmer, whatsoever like mye som jeg gjør, og det er utrolig masse, så har jeg nemlig det perfekte produktet for deg. Og det er nemlig Movie Mask, og dette skal vi ta og se på i dag. Alright, så først og fremst så gjør jeg ikke sikkert at jeg har to produkter av Movie Mask her. Det er fordi jeg skal da ta og gi ut den her til en av dere seere. Så ta og legge en kommentar i kommentarfeltet på hvorfor du ønsker den her. Så skal vi ta en liten nærmere titt på hva det her så å si er. Så jeg sa jo det at det her da produktet er perfekt for deg som ser ofte på YouTube, ser mye på filmer, ser mye på serier og ellers. Og det er det så absolutt. Dette er da en maske som da skal gi deg en kinofølelse av sitt hjem, eller da ha på en maske her. Du kan jo sitte så og se hvor som helst, så jeg skal i hvert fall bruke den her når jeg skal til Spania i sommer. Skal jeg bruke den her på flyet fordi det tar 4 timer å komme seg dit. Så da tar vi å åpne mumiesboksen her nå. Åpne boksen her, og så har vi selve produktet inne her nå. Den her er i svart farge. Jeg elsker svart, som du kan sikkert se også på klærmen min og greia der. Enkelt rett, du får på den her. Du får også med en stips over. Den har jeg aldri allerede suttet på. Det er for eksempel hvis jeg ønsker å legge meg opp ned. Ja, jeg var ikke da, ikke det, men det at det skal egentlig få bedre feste på hodet mitt. Så den er grei. Du får også med en fancy pose til å da ha din fantastiske mumask i. Så den er veldig kjekt å ha, så slipper jeg å gå rundt med boksen hele tiden. Så får du også selvfølgelig litt, hva skal jeg si, trykle, eller ikke hva det heter, men i alle fall for å puste av lensene som er inni maska. Og så selvfølgelig noen bruksmanualer og hvordan du gjør det, og yes, hele pakka der. Men da i alle fall, da er jeg veldig, veldig spent på å teste ut det her. Så jeg da har hentet opp Bose headsetet mitt. Dette er da headsetet også som isolerer absolutt all slags lyd, så jeg hører absolutt ingen lyd som da er rundt meg. Dette er da ledning, dette er da ikke Bluetooth-versjon. Enkelt og greit for akkurat nå, så tenker jeg at jeg skal ta og se, hva skal jeg ta og se på? Tenker jeg skal ta og se på en av mine favoritt-youtuberer, så også i en episode av en vlogg fra Casey. Så det skal jeg i alle fall ta og gjøre, så da må jeg bare ta og hente opp telefonen min, så må jeg ta av dekselet her nå for å få det inn i selve mumasken. Så da, alt det du gjør er da å åpne mumasken, sånn som jeg hadde gjort nå. Da har du linsene inne her. Enkelt og greit. Du bare tar og kobler i, bare satt din telefon. Nå skal jeg ta og velge en video. Jeg skal se på denne videoen, skal jeg ta ved på denne. Tror det i alle fall er utrolig fet. Det har ikke skjedd den i alle fall. Sånn, så setter vi den inn der. Sånn, vi må ha lyden selvfølgelig på. Sånn. Der, volym på. Vi tar den på maks, så kan vi ta litt og justere med dette. Så skal jeg bare ta med kapsen, og her ser det jo utrolig nice ut på håret. Der, skal vi se her nå. Nå hører jeg så vidt. Nå hører jeg nesten ingenting. Så hvis jeg tar og skruer på her nå. Sånn her. Der, nå hører jeg absolutt ingen verdens ting, altså. Ok, så da skal vi ta og plugge den inn her nå. Sånn. Starte vloggen. Oh. Det var bra høyt, ja. Der. Sånn. Der. Lukke igjen, akkurat sånn her nå. Enkelt og greit. Ikke noe stress i det hele tatt. Og så tar vi på, nei, vet du, vi må gjøre det andre igjen. Vi må gjøre sånn, der. Oi, nå snakker jeg veldig høyt. Sånn. Og så tar vi på. Oh, damn. Er jeg på skien, eller? Og så tar jeg på etter det. Og så er det bare å sette seg tilbake og nyte filmen. Eller vloggen som jeg har sett på. Dette er seriøst så utrolig fett. Det føles som noen helt legit. Det føles ut som jeg er på skien, liksom. Jeg må sitte på første rad, og så har jeg hele skjermen foran meg. Og lyden med headsetet, det er jo bare perfekt. Alright, men da, nok om det. Da har jeg sett ferdig vloggen. Da ser du just litt kvarter og så ferdig vloggen der, bare for å... Det var bare så underholdende, og denne masken her gjør det så utrolig mye bedre. Alright, så der var da unboxingen og reviewet av Movie Mask. Det var da ferdig. Jeg tenker også å kjøre på med en artig utfordring med en kompis i denne fremtiden sammen med Movie Masken her, for denne er seriøst bare herlig. Jeg har ikke fått noen penger eller sånt for live-videoen her. Jeg vil egentlig live-videoen her, for jeg digger produktet, og jeg vil støtte dem i alle fall en god del med markedsføringen.
og vise dem produktet, for det her er seriøst noe. Jeg synes i alle fall alle sammen som er ekstremt glad i serier, film, whatsoever, YouTube, et produkt som de rett og slett bør ha. Så la oss si at du er en sånn person som ser serier eller filmer på telefonen din, for eksempel. Så må du sitte eller ligge og holde inn over deg, og det blir så mye stress. Så da er det så enkelt å ha den her. Bare ta den på hodet ditt, legg deg i senga, slapp av, kinofølelse, plugg ned øreproppen. Og da har du det. Enkelt og greit. Så i alle fall, husk det at du også kan da vinne ditt eget par. De her er også i farge svart. De finnes også i andre farger. Du finner en link til hvor du kan da kjøpe de her Moomaskene på i beskrivelsen. Så ta gjerne og gå ned og sjekke ut det, i alle fall hvis du er interessert. Ellers så må du ta og dele videoen her med alle dine kompiser, alle dine venninner. For å få dem litt informert om at de også kan ha muligheten til å vinne Moomask. Ellers, samme gamle, så husk å legge en tommel opp, gjerne å kommentere, ta gjerne abonner, og så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok, ha det bra.